jævlig kaldt vann da. Låt da. Jeg tror du drar meg. Nei. Da må vi finne UniversalNøkkelen. Kinderløype. Vi kan klare det. Ok, du kan klare det. Ok, jeg går under. Ok. Tryggeste. Ikke slå hodet, ikke slå hodet. Ok, greit. Sånn, og så bøyer vi oss under hodet. Ok. Der, ja. Sånn. Ja. Terje, hjelp! Jeg blør! Skjerp deg, Brynjar. Det der er bare sminke. Kom igjen nå. Var det bare sminke? Åh! That's a really big piece of hardware. I fucking come on, you dirty boy, let's get you into the shower. I fucking do the shower. Oh my god, you're the best.